Når vi er i gang. Det er skikkelig drittvær. Egentlig. Men han ikke ser ut til å holde koken, han. Skal vi se. Da begynner vi vel et øyeblikk. Det er det beste været der, altså. Det går jo fint så langt. Leite etter gumpen sin, han. Første var dårlig vind her. Ja. Vi kan være sånn stildommer i dag, da. Ok, 6, så kommer 7 der.